ikke noe stas med hvis du ikke samler andre verdier. Da jeg var født, var jeg usedvanlig liten. Jeg ble lagt i bomull. De oppdaget ikke at det var liv i meg, men mot alle odds vokste jeg likevel opp i en stor søskenflokk i trange kår med lange arbeidsdager. Vi jobbet hardt for føden. Jeg fikk tidlig føling av hva arbeid var, og jeg holdt nøye regning med fortjenesten. Som liten kunne jeg ligge i heiene og drømme meg bort i handelsbåtene som seilte forbi på Fannefjorden. Jeg måtte ut og brøyte min egen vei. Et liv på landet ble for trangt for meg. Jeg ville ut og skape. Lange stunder kunne jeg drive rundt på bryggen, ivrig beskjeftiget med å bygge luftkasteller. Det var som om jeg visste at eventyret ventet på meg der ute. Livets harde skole hadde jeg kjent på kroppen allerede fra barnsbein, men den var enda hardere der ute. Men å gjøre retrett med halen mellom beina var aldri et alternativ. Når tvilen kom, var likevel viljen sterkest. Handelsbrev fikk jeg tatt, og loddet var kastet. Det får stå sin prøve. Ost var ordet. Forretningen gikk fremover, om enn med små steg. Jeg var handelsreisende med ost i kofferten. Små steg ble til større steg, fra Bergen til Ytre Arna og til London, og sågar Amerika, New York og Los Angeles. Nitidig arbeid gjennom min spede karriere som kjøpmann en gros, der ble kontakter knyttet og muligheter åpnet. Kanskje var jeg litt stormannsgal, der jeg hadde store forretningsvyer og bygget forretning i bransje etter bransje. Jeg så alltid muligheter foran begrensninger. Jeg ville det aldri annerledes. Men en ting har brent seg fast, og det var fars ord etter et besøk i Bergen. Husk, Olav, at penger er det ikke noe stas med hvis du ikke samler andre verdier. Et hvert møte, enhver mulighet, er en gave. I Amerika lærte jeg betydningen av ostens presentasjon og evne til å trollbinde. Hvem skulle tro at brunost i stanjol kunne bli dessert? Mulighetene er der. Man må bare se dem, og aldri gi opp. Det var gjennom forsøk og atter forsøk jeg kunne nærme meg målet. Tross kraftig motgang og utallige tilbakeslag ble mange vintre til den første våren primula. Det var ikke gitt at jeg fikk det til, men jeg hadde utholdenheten. Jeg stolte på prosessen, og det å feile var aldri et alternativ. Da primula var en realitet, var jeg aldri i tvil om dens kvalitet. Jeg måtte bare avdekke folkets behov, fordi folk kjøper en vare fordi de trenger den. Kunsten er å få påvirket kundens tanker slik at han ønsker å kjøpe varen fordi han har nytte av den. Ingen bedrift uten en bedriftshemmelighet. Dette er mitt gull. Hva var det som var så magisk med kavleosten? Ikke engang ledelsen visste. Resepten var innelåst, og kun en håndfull mennesker kjente den. I første rom ble magien skapt. Rommet hvor osten ble kremet og tilsatt gull. Bare de få innvidde bar kunnskapen rundt gullet. Mystikken var reell, og da døren til første rom av og til sto på gløtt,
kunne man se nysgjerrige øyne på gangen stirre inn i det hellige rom, der osten ble kremet og tilsatt smeltesalt. Enda i dag lever ordet gullet om smeltesalt. Og om salget var Olav Kavli klar. Det å selge en vare, om den aldri så god, ikke ensbetydende med at salget går i lås. Det kreves menneskekunnskap, psykologisk sans og tålmodighet for å få kunden til å kjøpe. Det var eventyrene jeg var ute etter. Klart utlandet var min destinasjon. Jeg så alltid mulighetene. De langt større muligheter mente vi å ha i England. Kontakter førte oss til Newcastle. Med tiden trengte vi større lokaler, og valget falt på Gateshead. Knut overtok ledelsen i fabrikken. Vi overlevde krigens rasjoneringsbestrebelser og ble lagt under kontroll av Ministry of Food og hadde store leveranser til Røde Kors og hæren under krigen. Siden den gang har Kavli sitt navn levd og blomstra i England under navnet Primula. Selv om krigen gjorde oppstarten i Sverige mer krevende, var ikke driven om å få til business mindre der. Min sønn Knut var sjelen i Elvsjø, og han fikk til og med sitt pass inndratt av tyskerne i 1943 på grunn av all reisinga mellom Norge og Sverige i krigsårene. I 1992 flyttet Kavli inn i nye lokaler i Elvsjø, en av 2 fabrikker som i dag gjør verden mjukar med mjukost. Fabrikkens hjul går dag etter dag, stundom og om natten. Hvilken maskindel den viktigste? Svaret må vel bli at de like viktige alle sammen. Men dog, det noe som enda viktigere, enda betydeligere for fabrikkens gang og vekst. Og det gode forhold mellom arbeidsgiver og arbeidere. Livet lærte meg dette. Om jeg har lykkes med å handle i den rette ånd, det får mine arbeidere avgjøre. I Olavs fotspor fulgte sønnen Knut, og han handlet i tråd med farens ønske om å gjøre en forskjell for andre. Samfunnsoppdraget, rausheten og deling med glede av alt overskuddet det Kavli kjent for i dag. Vi kaller det å dele med glede. Men det ville ikke vært mulig uten deg, deg og deg. Sammen gjør vi en forskjell. Og når du velger Kavli eller Q-produkter i butikken, da du med på å gi andre en bedre hverdag. Mye har forandret seg siden eventyret startet med Olav Kavlis banebrytende innovasjon, teknologi, tempo og produkter. I likhet med Olav vi like opptatt av å begeistre forbruker og finne ut hva neste greie Derfor står Kavli og Q-gjengen på hver dag for å være relevant annerledes og skape smaksvinnere som engasjerer og begeistrer. I Olav Kavli sin ånd sikter vi videre mot stjernene. Hvorfor vil vi ha akkurat deg med på laget? Jo, fordi den neste smarte og spennende greien ikke laget enda. Vi kaller det forbrukerdrevet innovasjon, fordi hos oss du sjefen. Takk for ditt engasjement. Det gir oss vågemot og vilje til å vinne sammen med deg. Da blir det mer verdier til gode formål. For penger det ikke noe stas med om du ikke samler andre verdier. Takk for at du gjør en forskjell ved å velge Q og Kavli.